På Vågal så har vi fått en kultur hvor på en måte det å kaste mat bare er en no-go. Selvfølgelig miljømessig og økonomiske, så er det som vinn-vinn da. Hvis du ikke kaster det, så er det som alle er fornøyd. Å spise opp maten er det største samfunnsoppdraget vi har. Vi kaster alt for mye mat. For Norgesgruppen så har vi satt oss tøffe mål, og vi har på de siste 5 årene redusert matsvinnet med over 25%. Vi jobber knallhardt i butikkene våre hver dag, for at vi skal bestille akkurat tilstrekkelig mengde. I tillegg så har vi samarbeid med ulike organisasjoner, Kirkens Bymisjon, Matsentralen, som vi avhender mat som er på vei til å gå ut på dato, eller løsninger som Meny og Too Good To Go, som tilbyr de samme varene til forbrukeren. Så vi bruker de rare og de stygge og de merkelige grønnsakene som bønderen på Frosta produserer, og så tar vi dem inn, og så skreller vi dem, og så lager vi mat av dem som forbruker kan få kjøpt. Matsentralen redder overskuddsmat fra matbransjen, og gir den gratis videre til ideelle organisasjoner som hjelper mennesker i sårbare situasjoner. Bama Storkjøkken jobber aktivt mot å redusere matsvinn, og et av våre tiltak er å ha en god dialog med kantinen på arbeidsplassen. I vår kantine så sjekker de alltid hvilke råvarer vi har overskudd av på lager, og prøver å lage gode retter ut av det. Og etter servering, det som blir igjen av det, gjør vi om til doggybags og deler ut til de ansatte når dagen er over.